Hei, du driver med Madsen. Hei. Hva driver du med? Det er opprydning. Vareopptelling. Nå har vi laget kommet da. Jo, men det er så mye styr vi har med oss. Hvor er vi her nå? Nå er vi på Kikut ved Geilo. Kikut fjellstue har du der. Ja vel. Det er noen kilometer ned til City. I den retningen. Og dette her er da en norsk folkehytte bygd i Litauen. Av noen litauenske... Det er ikke norsk tømmer, altså? Nei, det er det ikke. Hmm. Men det er en ny lille for det. Ja. Grasset på taket er norsk. Ja. Og der ligger skivakken. Ja, det er noe borte i kroken der, et par kilometer. Nå skal vi gå inn, skal vi gå på en kopp kaffe. Ja. Og skal vi se om det er noe annet snadder. Akkurat. Å ha ved siden av, for eksempel. Nå. Det kan vi gjøre. Det gjør vi. Hallo gutter, har dere fått rigget dere til? Fleskepølse. Nei, kaviar. Kaviar. Standard, kaviar. Vanlig standard. Det er litt for... Nei, nei, vi er på litt av hytte. Vi får sitte i hver vår avdeling. Ja. Da tar jeg første runden i skolen, ja, gutter. Hvor blir plass til dere? Jeg har vært i skolen, men fant ikke... Vi kan jo sette over baguette, vi greier ikke å spise opp dem. De lar jeg frysa. Vi kan jo ta oss og... Vi har helt sikkert det vi trenger. Høy og mørk. Jo. Men jeg skulle jo hatt litt ved til den peisen her da. Det skal være fresig. Thor, du som kan kjøre på dette føret, hadde du gidder oss å kjøre, og så hentet en sekk med ved? Ja, da kan du kjøpe et brød her. Kan du kjøre et brød med samme? Ja. Ja, bare ned i bakkene. Kommer du rett på sånn Nesom-stasjon? Ja. Du har funnet roen, Helge. Du, det har jeg veldig lett for. Hva er det du tenker på nå, når du da har kommet opp hit nå og fått satt deg ned og tatt den første? Det jeg tenker mest på er at jeg er her. Ja. Det er det jeg tenker mest på. At du liksom har kommet hit? Mm. At du har kommet hit? Ja. Nå er jeg her. Når begynte du å røyke, ja? Det vet jeg ikke. Du var jo den eneste gjengen som ikke røyka. Ja. I gamle dager. Ja. Så jeg har litt å gå på. Tåpelig. Direkte tåpelig. Ja. Ja. Er ikke din hytte det her, er det det? Nei. Nei, heldigvis ikke. Du har nok med det du har, liksom? Ja, jeg synes det er greit. Det er for svært, det her, vet du. Ja, nesten. Ja. Nesten for svært. Har du med deg? Vi kjøper noe. Mammut, eller? Dette er fader, det er en bensinstasjon. Og paperback? Paperback. Da kan jeg ta en røyk. Fikk du kjøpe kaffe? Kaffe kjøtt. Kaffe, dasspapir. Og ved. Ikke brød. Det er første pilsen din, Thor. Den desidert. Åpningspilsen. Smakte ikke som gær. Har du sett Madsen på hit? Ja, han er i Sydvegen! I Sydvegen. Downtown.
Her ligger jeg, har fått inntatt sofaen på hytta her da. Det var deilig, du. Kvelden litt. Helge, rør på deg litt så vi ser at du lever da. Jeg I livet. Det bra. For deg som vil lykkes. Kamera går, Karsten leser fra hytteboken, tagning 1, vær så god. Geilo, 2. til 7. mars. 03, det var vært her, altså, det uke nesten. Åh, Stef! Hytta var stor, fasilitetene små. I stummende mørke var det lite vi så. Boblebadet så deilig ut. Av med klærne og på badet ut. Men boblene manglet, så skjellsordene haglet. Vi prøvde å trøste oss med TV 2, men vi kunne bare ha tatt det med ro. Alt vi fikk se var NRK. Nei, dette var ikke luksus med... Nei, dette var luksus med sparebluss på. Beliggenheten, den var storslått. Og fin, men med skiløypa like ved døra inn. Et eldorado for store og små. Vinterferie godt oss gjorde. Tusen takk for oss. Det det sagt. Hilsen. Takk for det. Frode. Frode. Panel. Ja, men det hele her. Sitter her og gynger her. Fordi at det går stort. Ja, det stort. Madsen, nå har jeg nesten bare film av deg. Det de kommer her? De skøvler så mye, eller? Nei, men det jo... Hva gjør du? Nå skal jeg ha kaffe. Jeg har nesten bare filmet han der Karsten. Ja, det bare Karsten, ja. Ja, han I min fokus hele tiden. Han følger kamera, vet du. Ole Alex. Innredd her? Ja, det som innredd da. Pakka blir jo det, at det mange slags hensyn. En gang til. Astrid, konjakken på bordet. Skal være tomme innen I morgen tidlig. Ja. Ja. Jeg blir så redd. Jeg blir så nervøs. Blir så nervøs. Jeg orker ikke. Anspann, anspann, anspann! Tomme for en liten. Ja, ja, ja. Fordi at det var det døgnet hvor man trodde at verden skulle gå under. Ja. Nostradamus hadde en prediken, en teori på det. Og den katolske kirken hadde bestemt seg for at det kom til å gå til helvete akkurat den natta. Og det gjorde den fordi at... protestantiske kirken, de skulle gå over til, til den måten å telle år på. Og de var ikke helt enige på når Jesus var født og sånn. Og de hadde bommet noen år før. Sånn. Masse teorier rundt det. Morsomt. Jævlig morsomt å lese. Det en flott bok. Ordentlig flott. Jeg synes det morsomt fordi altså, Aust, det kunstnernavnet hans. Østegård heter han. Han heter Østegård. Kurt Østegård. Og han har fortalt til broren min, for han litt ferdigleie som har treffet hverandre der. Hvorfor Aust? Og sånn. Han ville så langt frem I alfabetet som mulig. For det stod sånn oversikt over forfattere, og da hadde han kommet helt bak med stammer. Han skulle opp. Og så på kriminal... Han står I kriminalavdelingen på biblioteket, jeg har lånt den der. Da den jo også helt I begynnelsen, vet du. Den står jo også alfabetisk sortert. Du kan bare A, B og C. Han har skrevet to. Hvilken gammel er han fyrer? Han tre år eldre enn meg. Han Han skrev først den ene, den brukte han lang tid på. Og så skrev han en oppfølger, den den jeg leser nå. Om den samme Peter Horten, som nå bor I København. Egentlig så skriver Peter Horten, han ble etter hvert gammel han også. Det ser ikke virkelig. Herre. Akkurat.
akkurat nå er jeg ferdig med å bli ganske våt, spør du meg. Men, den kjøper. Så i løpet av denne kvelden så ikke vi ordblinde, vi prateblinde. Nei, prateblinde. Ja. Men hva det heter? Hoftedysleksi? Hoftedysleksi, ja. Det Hoftedysplasi heter det egentlig. Ja, det blir ikke det. Det er sjef her som har det. Mm. Ja, og så var det fyrt gitar. Å, fy faen. Det er, altså, også så julaften. Og nå finnes det, og så julaften. Når vi satt oppe på det rommet i antasje, i bare overkroppet. Og hun der er tanta som hadde blitt... Og finnes det spilte gitar og spilte sånn, og så... Husk at de damene bar overkropp eller ut. Ja, dem gikk. Dem gikk. Du var, det, du var i 30-årslaget til Ingar Arsene. Hvem sa bare overkropp ut? Nei, vi sa det til noen damer som absolutt skulle være det. Det kom noen damer regler på måten. Ingar var litt myk. Det i Holmestrand. Ingar var litt myk i knærna, så han vært ute kvelden før. Så hadde han treffet noen folk. Men ja. Dette må vi ikke ha på film. Nei. Jo, jo. Du hadde, ja, hadde treffet noen damer. Og så hadde du i det står recording litt, litt, litt sånn sløsete så hadde du sagt liksom hei, vi skal på en fredagsfigur sånn. Og så kom jo den kvelden og så vi holdt på guttefest så kom jo disse damene men de kom ikke alene de kom jo sammen med en gutteneger en neger? En svart en! Var det en neger? Kølsvart! Det er ikke Cæsar du blander. Nei, nei, nei. Hotel Cæsar kunne vi ha laget. Vi var litt før. Pakka var at vi skulle ta et fotballbilde. Yes. Ja, det var det man husker det. Men det husker jeg. Hvem var det som var der for noen damer med neger da? Det endte i hvert fall med det. At vi gikk opp i avtasje, og der måtte du være vid for å komme inn. Vi var ikke rasister, men du måtte ha i hvert fall bare overkropp. Må du... Ja. Hva da? Den der figuren de lagde som alle måtte ha hele tiden. Ja, som de kastet på hverandre. Pokémon. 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 Ja. Eller de der små plastbettene som de kastet på hverandre. Alt det der, det er i hvert fall 10 år etter jeg lanserte Hippo-ideen. Og vi har vært enige, sent på grunn av nok. Vi har vært enige, gang på gang, at det er Hippo-merker. Det må vi gjøre. Vi blir søkkerike av det. Og det er reell den dag i dag. Ja, Karsten. Det er reell. Men da vil jeg bare, si, bare rett før det er jojo igjen, skal du være litt tidlig ut med jojo! Nei, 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 må ikke det ha, jojo er noe som noen har lagt før. Coca-Cola har jojo. Jo. Men du hadde jo en definisjon av dette med... Ja, men hva er hippomerker da? Hippomerker? Afrika, du. Ja, pulvervann. Pulvervann? Nei, det er en annen. Pulvervann? Ja, men du ler deg, altså, nå snakker vi. Nå prater vi i alvor. Du kan jo selge i sekker av 50 kilo ned til Afrika, så har det egnet seg veldig godt i. Og du tar en kopp, og så har du de pulver oppi, og så hører du med vann, og så rører du. Pulvervann er det vann. Det er pulvervann. Og så, men... Hva er det pulver da? Det er lurum. Men så er det hippomerker. Innkokt vann. Og hippomerker er... Altså, jeg har laget de fem første merkene. Ja, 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 ja. Du har sett dem? Ja, ja. Det er fine. Hippomerker er... Ja, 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 ja. Hippo står og står på snowboard. Hippo sykler offroad. Hippo seiler brett. Hippo, han gjør en del greier som er i tiden, og helt riktig å gjøre. Og hippo er... Slapp. Hippo, han, ja, han ser fra, han er forskjellig og snyter seg, han gjør alt mulig rart. Men Hippo, han går inn overalt, og Hippo må være så interessant at det til og med bestemor, når det står et uavtagbart klebemerke, Hippo-merke, på kjøleskapsdøra, så er det helt umulig å få av, og bestemor, hun gir opp å få av, men hva når hun ser det? Så ler hun litt, Anne. Ja. Hippo er der, og Hippo og pakka er at det finnes 12 Hippo-merker. Og så finnes det De 12 er tilgjengelige. I en pakke med hippomerker så ligger det 4 merker. 2 av de er like, ergo du har 1 byttemerke. Den siste greia vi gjør, det er at vi lager hippogull. Når og det der er det folk det her er det folk oppå Asmo som sitter og sorterer. Det er vi som sitter på får ikke den siste merken, vet du. Men når du har lagd hele serien og har 12 merker, da
sender ut året etter. Vi sender ut, nå har vi råd til det, gutter. Vi har sett 4 millioner hippemerker. Og vi tjener 2 kroner stykker. Og nå sender vi ut et gold. Gullmerke. Da det en i Midt-Norge. Hva heter det for noe? Hammerfest? Nei, det litt av det. Trondheim eller det? Trondheim oppi der. Så, gi på gold. Året. Du og mamma og pappa, dere får dra til Paris. Til Euro Disney. Ikke sant? Og vi ler så vi skriker. Vi skriker når vi betaler regninga. Ja, det er jo så tjukk butikk. Vi betaler den regninga. Gud min, nå er det sånn 25 millioner merker. Og husk på det. Dette er gjort på et halvt års tid. Og vi tjener. Altså da har vi tjent 2 merker. Ergo, vi har hatt en omsetning. Eller vi har tjent turnover der sånn 50 millioner. Og vi er bare 3. Og det var bare hippo 1. Det er hippo 1. Og så har du det, og så har du hippo go space. Da begynner du å ta av, spør du meg. Og tenk da, hippo go Swedish. Ja. Tenk da, og så hippo go bush. Da begynner du å bli moro. Når du får det til boom på alle Texaco-stasjonene i hele Texas. Ja. Og alle, og pappa kom hjem, han har vært hjemme på en uke. Hippo go bush. Han har med seg noen greier hjem til guttungen sin. For guttungen sitter hjemme og har ikke sett pappaen sin på en uke. Og han er hans reisende i hippo. Hippo go home. Og kommer på bensinstasjon og kjøper seg en sånn der ostedytt rett nedi der. Og så må jeg kjøpe med noe til gutten min. Og der står det sånn der som er laget som plassmåter. Hippo. Jeg klarte det, kostet 60 kroner. Ja. Billig morgen, gutter. Her vil du ha hippo med gutter. Klart du kjøper den. Hippo. Og dette her skal vi ikke ha til han Halvorsen, for han bare gjør det. I motsetning til oss. Vi har en, vi, nå har vi hatt en jævlig mye moro om dette her. 25 år. Ja, det har vi hatt. 25 år. Nei, 20. Men med en gang han Halvorsen får tak i greia der, så går det 27 minutter. Ja, så har han lagd det. Så er det på gang. Så det skal vi ikke ha videre, Svein. Hippodrome. Slå på nå. Og det er der jeg sier forskjellen på å være fra Sandefjord, hvor det er valfangere og alt det der sånn. Det som er forskjellen på det du sier nå, Karsten, og Sandefjord, ja, dem gjør det. Vi sitter bare. Jeg skal ha dette her og kose meg med i mange år. Og det er prinsippet, eller hva heter det? Det er prinsippet jeg snakker om. Men i mange år. Men den turen må gå til Hippodrome i London. Hippodrome, det er der det er. Og hippo, ikke sant, det er sånn her hest som er i vann. Flodhest. Er det det er? Hesten går i vann. Det er garantert. Det der så, har du bare kjørt det. Du vinner. Men du må ha noen penger. Jo, du må ha noen kroner i ryggen der sånn for å få. Det er to markedsføring. Hvorfor går det ikke an også? Være litt hippomøte. Hvorfor går ikke han være litt analytisk på det? Og så se hvem du skal få med. Og så plukke det fra hverandre. Hva skal vi gjøre? Vi skal tegne. Noen må tegne. Det har jeg to mann som gjør. Der har du noen som gjør det. To mann. Og det er markedsføre det. Er det noen som er flinke til å markedsføre? Og du skal ha tak i trendsetterne, ikke sant? Du skal gi bort noen sånne på ungdomsskolen. Ja, det er første. Det er at du går til den tøffeste på barneskolen. Barneskolen, ja. Og så stopper du BMW-en din på skolen, og så går du inn og så sier du, du skal ha merket. Hippo-merket. Så har han hippo. Han tøffeste gutten i gata hadde hippo-merket. Ergon, så kommer alle små. Ikke film av dette her, for nå kommer vi inn på essensen her. Akka her. At jeg tenkte, nå begynner jeg å komme nærme i en annen som har vi her. For han er det ene jeg kjenner, han er veldig kompis med han der rimagen, og han har relativt mye penger. Og så har han BMW. Hæ? Ja, så har han BMW. Så sa jeg til han, så tok jeg noen veldig korte snutt da, fra hippogrenet. Og da kom han, og da svarte han, at du, nå har jeg prøvd å markedsføre en pizza gjennom rimesystemet.
Nå er jeg blakk. Eller har han klørt på ryggen? Nei, du må ha ferdig pakke. Du må ha noen som har de pengene, for det koster dyrt. Den der, å tråkke på kiken, koster dyrt. Men, fy faen, de kommer av kronet også. De kommer av kronet. Det er jo det som er problemet, vet du. Det er at hvis du, altså det som ikke vi har tort å gjøre, det er at vi har tørt å satse hus og hjem. Ja, det har jeg gjort flere ganger. Ja, men ikke, altså vi da. Ja, vi, altså Arvo og jeg har ikke prøvd. Eller, nei, prøvd, jeg har ikke prøvd. Men, vi var litt sint på... Jeg satsa faen ikke senga til faren min. Ja. Det er litt super. Ressurser rundt oss, som vi kjenner, som vi kan dra inn i et system, og som vi kunne ha laget nesten hva som helst. Men det vi gjør, skal vi være helt ærlige, ja. Og skal vi være helt nøkterne, så er det jævlig mye sant til det som Inga sier. Ja. Men hva er det som gjør at vi ikke gidder? Vi har det godt. Det er ikke fordi vi ikke gidder. Vi tøkker. Helge. Vi mangler kølle. Nei. Kølle! Helge. Ja, nå venter jeg med å prate til det røde lyset nær av slokka, da. Jeg zoomer inn på... Og så er det typisk eksempel på det, Inga. Vi hadde 30 000 kroner hver som hadde satt i en pott. Ja. Men ja. Du trakk dine 30 000 ut fordi du skulle bygge garasj. Ja, men god morgen, gutter! God aften! God morgen! God morgen! Hva sier jeg? En langpanne? Det var en poster der. Fire. Akkurat. Er det lammeløret ditt, Madsen? Det er en lammekølle. Kølla til Madsen. Kølla. Det er jo enden, for jeg er helt fort i Sibir, og da er vi... Er vi den siden? Da er vi med 4-5 timer foran, da. Ja, i hvert fall 3, kanskje 4. Hva er det du filmer nå, altså? Det er 4 i peisen. Ja, jeg må filme Tor Fyring Hansen. Det er sånn der før og etter... 2 timer til Moskva, eller? Det er 2 timer til Moskva, ja. Var det 1 bare til Helsinki, da? Ja, nå må bare fyre med Arve litt av noe nå, sånn, eller før og etter. Så går det, Arve? Sånn det går, jeg spiser mat. Ja, jeg synes det er så stille og rolig i forhold til hva du gjorde om du satt der i går. Hæ? Det er så stille og rolig nå for at du satt der i går og hadde tatt med deg alle risen i din skrøt pakken. Svein, jeg er bestandig rolig. Nå ser jeg at det er jo ikke den fordøpte kamera der. Den risen for deg, jeg måtte jo fly og plukke opp det her til morgenen. Nå var hele huset fullt. Hva er det skulle med det? Bare trommene tar det. Jeg skal velkommen til Vjæren da. Kirkehus. Det er bare, jeg var på skitur. Jeg på skitur. Og nå er klokka 12. Jeg tror det ble 4 mil, jeg. 9
59 pip 00, og vi kommer tilbake fra skitur. Han har for øvrig da gått med den sekken rundt i 2 timer, og når han kommer hjem til hytta, da tar han bananen sin. Nå skal det bli godt å komme seg inn etter en lang tur. En lang dag på fjellet. Ja. En lang dag på fjellet. Begynner en trist dag på fjellet. Ja, ja. For jeg må innrømme det at det fint du tar opp litt nå, for at når jeg tenker på Skal du ha zoomt tilbake på noe jeg gikk på vanlig side siste gang? Så kunne jeg dessverre ikke huske det. Da hadde de ikke videospillere. Hæ? Da hadde de ikke videospillere. Nei, jeg tror det var på det. Det var før videoen kom. Det var i hvert fall sånn 8 millimeter. I'm sure I understand this road I've been here. I still talk to God. But he just laughs at my fear. I hear the beats and bangs. I don't understand. Det er jo bare. Hvor kommer han igjen? Så røper oss. Her står firing på grytene. Gryts. Hva som serveres i aften da, firing? I aften er det lammekølle. No. Fremstift efter hemmelig recipe av Madsen himself. Hvor garnityren er? Garnityren er mandelpoteter, rosenkål, champignonstuing og brekkvenner. Og asper, ja, brekkvenner. Og du liker å kjøpe litt med litt vin mens du lager mat, Madsen? Ja, det er betingelsen for å stå på kjøkken. Det må man på en måte ha. Hva slags vin er det som passer til lammekølle her da? Vi skulle hatt en spansk, helt klart. Ja, ja. Vi skulle hatt en spansk. Men vi kjører... Kraftig. Men vi kjører Genet. Genet. Det er det vi har. Sånn da... Ja, jeg har ikke funnet et russisk kurs på da. Etter kaffen. Så denne, Igar? Ja, fint. Du har fått tre glass på hjemme. Skal vi stenge den? Ja, stenge den til hjemme. Ja, vi elsker jo. Stå. Her er det låret, ja. Hvem er det for en stakkars? Svein. Kongens skål. Ja. Det er en kløpper, Svein. Nei, ikke her. Nei, det går veldig fint, Svein. Veldig fint, Svein. Se på den steiken der. Mm, saftig. Steike, fine steik. Steike, fine steik. Gardiner. Ingar. Hva synes du om råvarene, Svein? Det er topp det her, altså. Hæ? Det er topp det her, altså. Matten er en låta som steiker noe. Beans. Beans. Kluet er det her å ha tålmodighet og la det surre gå. Ser meget bra ut. Don't you know it's gonna last? It's a lonely love
huset er brent helt ned, gutter. Og plogget er kvart på. Det var bra, Svein. I will wait till the Sandman is done with you. And as you sleepily rise, I know you'll be there. Flott. Okay. In the end, remember, it's with you you have to live. Stand your ground, I think you got the guts it takes to win. You must learn to turn the key before she let you in. And arm yourself against the pain a wounded bird can give. And in the end, remember, it's with you you have to live. In the end, remember, it's with you you have to live. Serenade your angel in the lonesome from your eyes. In the end, remember, it's with you you have to live. Stand your ground, I think you got the guts it takes to win. You must learn to turn the key before she let you in. And arm yourself against the pain a wounded bird can give. And in the end, remember. Hvordan har du hatt en fin tur, Helge? Dette er bra. Ja, men nå er det slutten da, det er bare restene som skal bort. Ja, da får vi selvfølgelig ikke til folk som har vært her før. Ja. Men Helge, har du vært ute? Ikke i dag. Ja, så er det. Men har du sett ute nå, eller? Ja. Helt. Det er det.